dette suger, ass. Hva skjer? Nei, det liksom, jeg har lyst til å studere musikk, men det så dritmye teori. Vet du hva? Drit i all lesingen. Jeg går etter prinsippet learning by doing, og jeg skal fortelle om et sted som optimalt for akkurat det. Aldri vært på skolefem, det så mye teit, men det nynorsk skriftlig, det ikke greit, det overgrep, det det. Kanskje ikke helt, men poenget skal du sitte hele livet på i benker da? Bare for å få en jævla mastergrad? Nei, det blir for dumt, da legg boka ned. Kom og bli med meg, ta deg med et sted hvor du kan få deg fred. Bare forbered deg på nye venner, en masse klemmer, din mamma som der med frokost på senga, et studielån og lite penger, men til tross for det, det her et sted hvor du kan være med folk som du trives med? Ikke nok med det, men ikke overse at det her stedet der du får det til. Så du sier det finnes en bedre alternativ til utdanning? Jep. Uten av lesinga? Jep. Hva det da? Jep. Folkehøyskole. Folkehøyskole? Folkehøyskole. Eller, som jeg liker å kalle, livets skole. Vi tar det rolig her på livets skole. Bli med oss, ingen bekymringer og stress. Her kan du lære alt du vil og hva du vil, med hvem du vil, uten forventninger og press. Vi tar det rolig her på livets skole. Bli med oss, ingen bekymringer og stress. Her kan du lære alt du vil og hva du vil, med hvem du vil, uten forventninger og press. Altså, kan noen fortelle meg hvorfor refrenget på bokmål? Altså, det blir jo mer catchy da. Det kan være greit nok, men du skjønner vel at det blir umulig for folk å vite hvor de har meg. Liksom, en nordlending på ordentlig, eller spiller han bare en karakter. Jeg synes det viktig at sånne ting kommer tydelig fram. Altså, Hubert, du jobber det. Kom med, kom med, livet, skole. Det gir bare være reise. Kom med, kom med, nynorsk det var snakk om, så hadde nok saken vært helt annet. Altså, jeg tror ikke de hadde laget et reng på nynorsk heller, Hubert. Ja, si ikke det. Viktig kulturarv og litt frissere. Nei, dritt det. Hvor var det? Vi tar det rolig her på livet. Skole blir med oss, ingen bekymringer og stress. Her kan du lære alt du vil og hva du vil, med hvem du vil, uten forventninger og press. Vi tar det rolig her på livet. Skole blir med oss, ingen bekymringer og stress. Hva gjør med dagen? Her kan du lære alt du vil og hva du vil, med hvem du vil, uten forventninger og press. Vi tar det rolig her på livet. Skole blir med oss, ingen bekymringer og stress. Her kan du lære alt du vil og hva du vil, med hvem du vil, uten forventninger og press. Hei på livets skole. Ja, men hallo, du får meg til å høres ut som den søringen, da.